Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre, hva forventer dere av dette statsbudsjettet for 2019? Ja, nå skal vi se helheten da. Det er det femte budsjettet, og vi har fått lekkasjene de siste dagene, men vi må jo se det med liten skrift også. Det interessante er jo, vil de fortsette en skattepolitikk som øker forskjellen i Norge, bruke pengene der. Vi har sett at de har annonsert sånn 170-80 millioner for fattigdomsbekjempelse, men nå kom det formuesskattekutt på en 700 millioner, så det sier litt om prioriteringen. Det er profilen. Og så er jo spørsmålet, det du må studere i et sånt budsjett, er hva betyr det for tjenestene nære deg? Altså ute i kommunene, barnehaver, eldreomsorg, den nære velferden, hvordan blir den tilgodesett i et sånt budsjett? Og det må man bruke litt tid for å lese gjennom, så det er først på ettermiddagen du ser også hvor kuttene kommer, for nå har de jo solgt det med smørsida opp i ukene før framleggelsen. Men det alle spør seg om er jo, i forbindelse med dette budsjettet, er jo KrFs veivalg, og man kan jo også spørre seg, man blir jo alltid sikker på hva de har fått inn i dette budsjettet, og eventuelt hva dere på venstresiden kan tilby KrF da, i videre forhandlinger og så videre. Hva kan du si om det? Hvis jeg bør lave gode budsjetter for Norge, tror jeg det viktigste. Husk på at dette budsjettet tror jeg de ble ferdige med stort sett i slutten av august. Så noen ganger så tror man det er skrevet etter at Knut Arild Hareide holdt talen sin. Sånn er det ikke. Men jeg mener jo at mye av det Kristelig Folkeparti har fått til med den regjeringen som sitter nå, hadde de fått til med oss med veldig liten uenighet. De har måttet kjempe inn ting i disse budsjettene som vi egentlig stort sett er enige om. Nå blir det presentert som en stor seier for KrF at det blir 1% til bistand, internasjonal solidaritet. Det har vi i vårt program. Det hadde ikke vært noen nyhet engang. Så i hovedprofilen, retningen for samfunnet, hvor vi bruker de store pengene, skal vi sette inn innsats for å begrense forskjellene. Der er vi mer enige. Men så kan du sikkert plukke ut godbiter av et budsjett, og det er mye av dette budsjettet vi kommer til å være enige om. Jeg hører at de prioriterer opprydding av plast i havet, også i Norge, og det er vi for. Det er bra hvis det kommer. Tusen takk skal du ha, Jonas Gahr Støre.